I denne videoen skal vi se på hvordan vi kan legge inn auto-undertekster eller caption på videoer som i Panopto. Enten har du en video som ligger i Panopto fra før, eller så må du laste opp en video. Jeg går på Create og Upload Media. Så trykker jeg her for å velge hvilken film jeg skal laste opp, trykker på den og trykker på Åpne. Nå lastes denne videoen opp i Panopto. Og jeg om et lite øyeblikk ferdig med å laste den opp, og da kan jeg legge på undertekster. Og det som mange ikke vet, det at i Panopto så det sånn at den blir automatisk transkribert, enten du vet om det eller ikke. La oss se hvordan dette ser ut. Jeg går inn på My Folder, og så finner jeg den mappa jeg har lagret videoen i, og som du ser her nå, så holder denne videoen på å bli prosessert. Og det selvfølgelig rendring av video, men det også det at autotekstinga skal rekke å få transkribert hele videoen. Nå har jeg klippet bort cirka 7 minutter, som omtrent like lang som lengden på min video Så lang tid tok det å publisere denne videoen. Nå går jeg opp på selve videoen, og så går jeg på det valget som heter Settings. Da laster jeg inn settings, og da det et valg her borte som heter for captions. Og jeg går inn på captions, og så må jeg gå bort, og så må jeg trykke på denne knappen her som heter order. Order captions, så nå ber jeg om å få undertekster på denne videoen, og det litt misvisende, for det som egentlig har skjedd, det at videoen allerede har undertekster. Min erfaring at du kan ikke bli på denne siden for å få den oppdatert, så det jeg ofte gjør som en sånn lur løsning at jeg trykker for eksempel her på search, og så trykker jeg tilbake på captions igjen, og da vil den komme opp etter hvert. Det gjorde den ikke på første forsøket her, la oss prøve en gang til. Jeg trykker på search, og så trykker jeg på captions, og fremdeles var ikke den komme. Det som det at nå det litt avhengig av hvor mye belastning det på serverne i forhold til hvor raskt dette går. Og da har det gått ytterligere et minutt, og da kom den på plass. Den ser vi ved at det står caption norsk oppe på toppen her. Og nå tar jeg og trykker på denne, fordi at her har jeg muligheten til å se statusen. Og når Norwegian kommer opp der oppe på toppen, da har du caption. Hvis jeg nå lokker igjen dette vinduet og oppdaterer denne siden som videoene mine på, så vil du se at det har kommet inn dette lille ikonet CC som står for caption. Betyr at nå inneholder denne videoen teksting. Erfaringsmessig så autotekstinga ca. 90% riktig, så det kan være lurt å rette opp litt på denne her. Jeg går da på videoen jeg lastet opp, og så går jeg på valget edit. Trykker på edit. Da lastes det inn en video med edit-funksjonen. Hvis jeg nå går opp til venstre, så har jeg et valg som heter captions. Og her får vi lov til å gjøre om på videoen. Vi kan også se hva som ser når jeg hører på den. Først må du logge deg inn på skytjenesten på Høgskolen i Østfold. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan vi spiller inn en video med Panopto. Først må du logge deg inn på skytjenesten på Høgskolen i Østfold, så det denne adressen som gir. Og da ser vi at det var for eksempel logge inn på denne skyhendelsen. Da kan jeg gå inn her og gjøre om på teksten. Og så ser jeg at jeg må rette opp litt her på Østfold. Og så gjør jeg om innstillingene på hver enkelt av disse tekstsekvensene. Det ser at det kan følges med sekunder nedover. Jeg kan enten høre på det, eller så kan jeg rette opp direkte de stavefeilene som jeg måtte ønske. Og når jeg fornøyd for å lagre, så går jeg opp i høyre hjørne, og så trykker jeg på Apply, slik at disse endringene gjelder for denne filmen. For brukeren som skal se videoen, så må den gå ned og så trykke på denne CC-knappen for at vi skal få med tekstinga. Det på en måte der vi slår av og på teksting. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan vi spiller inn en video med Panopto. Og på den måten så har du subtitles automatisk under videoen. Det gjelder også hvis du embedder dette videovinduet, for eksempel over i Canvas. For deg som bare jobber i Panopto, så kan du godt slå denne videoen nå. Men jeg tenkte jeg også skal benytte muligheten til å vise hvordan jeg bruker dette. Jeg bruker ofte å publisere videoene mine på YouTube, og så tar jeg med meg caption-fila, altså tekst-fila, over på YouTube, for der synes jeg det mye enklere
og redigere feil. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg gjør dette. Jeg går opp på settings på toppen her. Så går jeg inn på captions. Så går jeg inn der det står norsk, trykker på den. Og så trykker jeg på download file. Da laster jeg ned tekstfilen. Så den laster seg ned nå til min harddisk. Så går jeg ut på YouTube. Går inn i den, akkurat den samme videoen som jeg akkurat har lastet opp på YouTube. Jeg går på undertekster. Og så går jeg bort til legg til. Og så trykker jeg på last opp fil. Og med tidskode, jeg trykker på fortsett. Og nå må jeg gå fram til der jeg har denne fila som ligger da under mine nedlastinger. Og jeg trykker på åpne. Nå laster jeg opp denne videoen, og jeg må si at personlig så synes jeg dette her med å redigere denne videoen i dette brukergrensesnittet er veldig mye enklere enn å redigere skrivefeil i dette andre segmentet. Så hvis jeg nå trykker på play. Først må du logge deg inn på skytjenesten på Høgskolen i Østfold, så er det denne adressen som gjelder i forhold til innlogging. Jeg går så og velger Azure og trykker på sign in. Og her var det en feil, så da trykker jeg på... Her går jeg og trykker på Azure, sier jeg. Skriver inn det riktige og beveger meg videre. Og på den måten her kan jeg gå nedover og trykke meg til de stedene der jeg eventuelt har feil, og trykke på play, så hører jeg det opplest. Inn den på din Windows-data. Når jeg er fornøyd, så går jeg opp i høyre hjørne, og så trykker jeg på publiser. Nå kan jeg gå på denne videoen. Akkurat samme måte som i Panopto, så går jeg her og så trykker jeg på tekst. Da får jeg opp tekst på skjermen og trykker på play. Nå skal jeg vise deg hvordan vi spiller inn en video med Panopto. Fordelen med å legge på YouTube kontra i Panopto er at jeg kan gå inn her hvis jeg har en bruker som ikke kan norsk for eksempel. Så går jeg inn her på dette tannhjulet, går på teksting. Og så går jeg og velger oversette automatisk, og så kan jeg for eksempel nå velge engelsk. Og brukerne mine, uavhengig om de kan norsk eller ikke, nå blir den tekstingen automatisk oversatt til engelsk, som ikke er perfekt, men som er forståelig. Først må du logge deg inn på skytjenesten på Høgskolen i Østfold, så er det denne delen. Og på den måten er det oversatt til veldig mange språk. Som jeg forteller, jeg dyslektiker, og jeg kanskje ikke den ideelle personen til å tekste videoer fra 90% riktig til 100% riktig. Så det jeg har gjort, jeg har en del studentassistenter som jeg har lagt inn i YouTube som redigerere. Når jeg er inne i YouTube-kanalen min, så går jeg på videoene mine, og så går jeg på det valget som heter innstillinger, og så går jeg på det som heter tillatelser. Og det jeg har gjort, det er at jeg har invitert, trykket på denne knappen inviter, og så har jeg valgt at disse studentassistentene skal være redigerere av mine videoer. Og det betyr i praksis at når jeg har laget en video, sånn som jeg har gjort nå, så går jeg inn i videoen, kopierer lenken til denne videoen. Så går jeg over til en OneNote som jeg har delt med mine studentassistenter, og så limer jeg inn lenken her. Og så har jeg en sånn hake foran her, ser dere. Og her har vi det sånn at når studentassistenten, jeg går inn og skriver inn at denne videoen var på 7.25, og når studentassistenten har tekstene, så haker den der. Eventuelt så kommer det med kommentarer som vi må utgreie etter hvert i forhold til feil som eventuelt studentassistenten ikke skjønner det faglig i tekstinga, og da må jeg inn og kommentere. Utover dette så tenker jeg personlig at det er kanskje greiere at en studentassistent bruker tiden sin på dette enn en professor eller en akademiker av andre slag. Men dette er jo et privilegium jeg har. Det jeg gjorde i denne filmen var å fortelle om min praksis.